Vi ser at de innvandrere som kommer ut i praksis, får ofte et voldsomt oppsving i det muntlige språket, som selvfølgelig gir dem en veldig selvtillit. Det er et stort tigersprang, vil jeg si, for mange av disse kvinnene når de skal da fra ordinær skole og ut i praksis. Og jeg har ofte tenkt at mange av disse kvinnene og mennene med lite skolebakgrunn burde kanskje hatt litt tidligere i programmet 4 dager skole og 1 dag praksis som en mulig modell. Slik at de ikke venter halvannet år før de kommer ut i en 3-dagers praksis.